Hug Thomas Sebastian. Nei! Så jeg hørte det. Tre stykker òg? Ja, stykker som ligger og krabber. Men boys! 5 minutter siden! Å fy faen, jeg fikk den. Åååå! Ja, Jesus! Det er blitt åpent her. Jeg hater den plassen. Prøv å komme seg til huset. Hva faen, satt en fyr her? Jeg kommer noe på. Fuck, jeg nokka inn til oss. Får du komme inn og prøve å drepe meg. Skyt mot Håkon. Kom an, så kan du. Drep ikke Håkon. Jeg tror jeg ble skutt fra den store... Vent, hysj, hysj. Jeg tror det er noen den retningen. Jeg downa med kassen. Eller kimpen. Hvis noen kan... Jeg får ikke løpt det. Jeg blir skutt på den andre gutta på toppen. Den som er nærmest... Den har drept alle. Det er en til, tror jeg. Ja, men det er an... Det var 2 teams blanda. Mange har drept meg. 2 teams. Jeg har 3 kills. Jeg har 1. Jo, det er en fyr her! Det er en fyr her! Den hadde drept den nå. Lola, var det det? Jeg må se. Kom igjen, jeg må skjønne. Jeg nokka en til! Nice! Kom da, Thomas! Det er jævlig mange der! Jeg drept den! I full shit! Nice! Hoppa den ut? Nei, du fikk aldri, ja. Nice! Nå hopper jeg. Han må ta seg. Sånn. Sånn. Trykk. Jeg ser, han må hoppe ut. Jeg traff den. Dag, ser du den? Han løper mot meg på utsiden her. Det er Dag 2. Han død. En til, en til. Rett til, ja. Jeg ser den. Ser den. Sånn. Olol! Hva fikk jeg? Der, nok han. Hæ? Det er flert. Ja, fin. Baksiden. Han kommer sikkert fra resten, han er rett ved vindu. 105. Ok, greit. Nå kommer han på baksiden. Så er vi på baksiden. Her sitter noen andre dag. Jeg vet det. Nå ble akkurat rett seg. Nice. Vi sitter bak huset begge to. Hvis du ikke pusher litt så hard dag. Sånn, sykehjelse. Han siste er nord. Nord? Hvor da? Jeg tror han er kar igjen, han er bak huset.
Jeg traff den en gang til, jeg drepte den. Jeg fikk ikke noe. Rett nord. Rett nord? Seringen, får du redda Espen? Jeg løper frem, hvis du dekker meg. Jeg vet ikke hvor han er. Blå, blå. Ok. Jeg løper redder deg. Prøver å skjøre litt vilt, jeg ser det ikke. Dag skjøter meg. Han traff meg. Er den inne i huset, eller? Nei, han var bak, rett bak muren. Ok, jeg ser den ikke. Du får ikke redde Espen, eller du vekker ikke fram? Jo, okay. Jeg måtte bare ta en bandasje, for jeg hadde nesten ikke til helse. Ja, det går bra, den gjør ikke så vondt. Det går fint. Han løper rundt muren. Han kastet ikke en mat. Han hadde rett til sine. Jeg tror han... Der, ja. John, han dør. Ta opp Espen. Nice. Ja, jeg tar Espen. Jeg må bandage oss da først. Har du bandasje? Sett. Stein. Der, ja. Rett i trynet. En til. Jeg hopper i, jeg tar den. Bra. Trenger du... Her ruller en brus. Hva skjer det da? Brus her? Her ruller en brus! Her ruller, ruller! Se ingenting, jeg. Skyndøy! Nei! Hvorfor så langt... Nei, så langt han fly! Hva er det som skjedde? Hva er det som skjedde? Hva gjorde for noe? Ok, en, det er en til her. Nei. Han skal sikkert få opp kompisen sin. Opp eller? Nede. Fy faen! Ja, jeg skvatt! Herregud! Men, altså... Men jeg så ikke tingene om hodet ditt. Nei. Ser han? Ja, det. Han løper ut, han løper ut. Han er bak huset. Jeg ser han. Bra. Han får ikke opp. Jeg... Det er en til der. Det er dumt sett. Jeg tok den siste dag. Nei, det er en til. Greit. Sånn. Det er domsesett. Domsesett. Kjør bort da! Jeg prøver! Kan Erik holde på å dø? Jeg vet det! Herregud, Erik du... Jeg er ikke skyld på hva som hender det, jo! Thomas, jeg kjører rett på deg, Bør du passe deg? Nei! Skal jeg kvitte? Skal jeg kvitte å ta til? Ja.